og Ann-Karin Pettersen kan holde seg klar. Vær så god, Ronny. Takk. Landsmøte, kamerater. Jeg vil snakke om verving. Og det jeg tenkte å gjøre uten å si et ord om det kapitlet som faktisk handler om verving. Det er nemlig hele denne blekka som vi diskuterer nå i dag, som det viktigste verveverktøyet vårt. Det politikken vår, det det vi står for. Som mange andre her, så jobber jeg i en sektor der vi i en konkurransesituasjon med andre fagforeninger. Det fagforeninger som gjennom år nå har gått stadig lenger i retning individuell lønnsfastsettelse og uthuling til streikeretten. For å sitere en gammel Vam og Vennerød-film, adjø solidaritet. Da det viktig, mener jeg, at vi i dette dokumentet her gjør to ting. Det ene å sette fram en tydelig solidarisk profil. Solidaritet mellom våre medlemmer og kollegaer. Internasjonal solidaritet. Og solidaritet med framtidige generasjoner. Så det viktig at vi har en politikk som nåværende og kommende medlemmer kjenner seg at de, kjenner at hverdagen sin i og verdiene sine i. Og derfor vil jeg ta opp tre konkrete ting. Først, frontfagsmodellen. Jeg vil ikke at NTL skal gå til angrep på frontfagsmodellen, men jeg vil heller ikke at vi skal høres ut som ikke vi ser at den faktisk oppleves som problematisk for mange av våre medlemmer, som blir hengende stadig mer etter privat sektor lønnsmessig. Jeg vil derfor opprettholde det forslaget som nummer 13, som en veldig forsiktig oppmykning til formuleringen som står i dag. Så, streikeretten, kamerater. Det selve grunnlaget for alt vi gjør. Det grunnmuren som det organiserte arbeidslivet og velferdsstaten bygd på. Vi ser altså andre hovedsammenslutninger gi en fra seg på fordelingen av lønnsmidlene. Jeg ønsker at vi går motsatt vei, og at vi krever lokal streikerett når det lokale forhandlinger. Derfor opprettholder jeg også det som nå forslag 15. Det avvist fra landsstyret med begrunnelsen at vi ikke vil ha noen lokal pott. Men det har vi jo strengt at alle ville hatt, kamerater. Men så har vi på et eller annet mystisk vis har vi fått det lell, da. Kanskje noen glipp i noen forhandlingsdelegasjon der, jeg vet ikke. Men lett meg da stille dere et spørsmål. Tror dere det blir enklere, helt vanskeligere, å få med arbeidsgiver på å droppe lokale potter, hvis arbeidsgiver risikerer lokale streiker? Halvt minutt igjen. Dere trenger ikke å svare av et retorisk spørsmål. Til slutt, klimapolitikken vår er et helt sentralt bidrag til rekruttering. Vi skal rekruttere, som vi hørte i start, unge og utdannede medlemmer som både vet hva konsekvensene til manglende klimahåndtering vil bli, og som engasjert i det. Det siste vi må gjøre er å svekke klimapolitikken, noe som vi har hatt et historisk gjennomslag på LO-kongressen. Vi må holde fast på utfasingen til oljen, og at vi ikke åpner nye felt. Jeg vil derfor signalisere støtte til Takk skal du ha, Ronny. Forslag 72.